finnes seg trapp som går ned til en kjeller. Den så trang at du må gå stige lengs. Og på veggen henger tjukt med bilder av folk som har gått ned, men som ingen ser igjen. For Marcello sin kjeller ingen vanlig kjeller. Det har vært 100 mann der nere på en gang. Står et bord midt på gulvet, midt på bordet en revolver. På den står det made in Hong Kong. Halleluja! Russisk roulette hver fredag. Og på søndag skal det være konfirmasjon. Fru Conrada sa gi klar beskjed på søndag klokken 12. Vil du ikke se en dråpe blod? Men Martello fin når han drikker. For det hans vin, det hans dame og hans dans. Han en charmør og hans like finnes ikke. Alt og alle i den kjelleren hans. Halleluja! Står et bord midt på gulvet, midt på bordet en revolver. På den står det made in Hong Kong. Og for at stemningen skal bli hjemme i russisk kanere, har vi fått tak i ei russisk ballerina. Hun danser polka på den tradisjonelle måten. Så får hun en hundelapp for å holde kjeften. Neste fredag, ja, humøret i Martello sin kjeller er upåklagelig. Du klam og du svett når du går derifra. Ja, for deg som ikke klarer å stå distansen, deg kan ikke være medlem av resistansen. Halleluja!